Jeg tror det har vært viktig for oss å signalisere i den fasen her at vi gjør det vi kan for at du skal ha muligheten til å utvikle deg i et sykkellag hos oss. Is this going to be Kristoffer Skjerpings big day? It's going to be close, but it's Kristoffer Skjerping that takes the win. We won it. Yes! How much does it mean to get a win like this? I hope it means a little bit, because I don't want to retire next year. What's your thoughts on being in the group to take it to the Pro Continental level and being up there with the big guns again then? With this team? I wouldn't know. No. Laget er jo midt i en veldig spennende fase av sesongen. Det har jo blitt litt mer kontraktssnakk og sånt i det siste, og det er på godt og vondt, men det må vi som system bare håndtere. Og det er jo ikke alltid sånn at det er nødvendigvis helt samsvar mellom forventninger heller til hva vi forventer av rytteren, og hva rytteren forventer at en kontrakt skal inneholde også. Det er også viktig for oss å si det at vårt utviklingssystem handler bare om å sørge for at vi har ryttere som er interessert i å jakte sitt makspotensial ut fra sine forutsetninger. Og om det, hvor mange år det passer inn hos oss, det finnes det ingen fasitsvar på. Og jeg håper absolutt at vi utvikler noen bærebjelker og noen kontinuitetsbærere i det laget her nå som kan være med oss over en god stund, som kan hjelpe oss å bringe det her videre. Jeg tror det har vært viktig for oss å signalisere i den fasen her at vi gjør det vi kan for at du skal ha muligheten til å utvikle deg i et sykkellag hos oss. Det betyr ikke at du får den mest glamorøse kontrakten eller at du får mest penger inn på konto, men det betyr at du får en sum får en pakke av trenere, ledere, utstyr, treningsleirer og ritt og oppfølging som gjør at vi har de beste rammebetingelsene for å lykkes. Så vi er ikke et U23-lag, og det vil jo bli forsterket av at faktisk majoriteten av ryttere i 2020 vil faktisk ikke være U23. Jeg ønsker at vi skal sette sammen et lag som tar vare på veldig mange av dem vi har. Vi håper nå at de fleste av dem vi har nå kommer til å signere ganske raskt. VM på sykkel, det er gøy altså. England, Yorkshire, Harrogate skal vi bo i. Problemet med at du filmer der er at mekanikerne ser hvordan jeg pakker sykkelen. Og da kommer jeg til å få huden full, tenker jeg. Det er sånn her. Oi, den. Dra den bitte litt bakover, sånn at bare får halv millimeter av løftet til, og så er ikke mye skal til. Det er 1 uke til de offisielle papirene skal sendes inn til UCI. Det blir å etablere et lite arbeidsrom i Harrogate i England, som gjør at vi samtidig kan følge rytterne våre under VM i Yorkshire. Vi har 5 av 6 ryttere på 23-landslaget i år under VM. Så det at vi får følge opp dem, og at vi får delt litt tanker om 2020 og snakket godt sammen gjennom den uka der, det synes jeg er en viktig markering av hvor vi står nå. Så det er jeg veldig glad for, og vi har med stort sett alle sportsdirektørene og trenerne faktisk, til å være med over. Vi er ikke ferdig med sesongen, for vi har 2 ritt igjen i oktober, ganske store ritt for oss, U23-ritt. Men utover det så går vi snart over i en annen modus nå. Nå er det veldig rettet mot 2020. Så det er en god sulamitt av ting som vi skal få på plass denne uka her. Det gleder jeg meg veldig til. Jeg har en god følelse rundt hvor vi er, men jeg er fryktelig stresset over alt som skal produseres. Kanskje litt fordi at det ligger litt på meg også. Så vi har vi kan kalle det en hjemmeeksamensuke, men det er bare det at den utføres i Yorkshire i stedet for å være hjemme. Men følelsen er omtrent som 15 år tilbake i tid når jeg skulle gjøre et eller annet på Handelshøyskolen.